Gründerkanal nummer 46, intervju med Susanne Holzweiler. Hei til Gry Sinding, og velkommen til Gründerkanalen pluss mye mer. Vi blir å snakke om alt mellom himmel og jord som skaper gründers suksess og skaper ditt aller beste, mest rocka liv. Så la oss hoppe i dagens episode. Du, i dag så skal du få møte Susanne Holzweiler. Det er et så utrolig vanskelig navn. Men hun har altså startet eget agentur sammen med broren sin. Og nå har de både mammaen og pappaen ansatt, svigerinna og jobber der, og de er 28 ansatte. Jeg møtte Susanne og ble bare superinspirert ut av hennes energi og hennes forhold egentlig til problemer. Jeg blir bare så inspirert når folk bare ikke ser problemer. De håndterer utgifter, ikke utgifter, men utfordringer, og bare går på. Og du blir å elske denne dama for det pågangsmote og den måten hun tiltrekker mennesker, gode folk, både ansatte og andre agenturer, er bare helt fantastisk. Så la oss bare hoppe i det. Tusen takk for at du vil komme her, Susanne. Hey. Susanne. Ja. Holzweiler. Yes. Ja, jeg må lære meg det. Du sa pappaen din er tysk. Ja. Har han bodd her i Norge bestandig? Nei, vi ble født i Tyskland. Akkurat. Så vi har bodd her noen år, og så er vi oppvokst i Norge. Du og Andreas. Yes. Og du driver eget agentur og eget klesmerke. Yes. Og du jobber med hele familien din. Ja. Fortell litt om reisen deres. Når de startet dere, og dere blir hele 26 ansatte nå. Så. Ja. 28 faktisk. 28? Ja. Inkluderer dere to? Ja. Ja, det er det. Så nei, vi startet for 9 år siden. Ganske nøyaktig. Det var på et tidspunkt hvor Andreas bodde i København. Og jobbet i motorbransjen og fikk veldig mye tilbud om å ta danske bands til Norge. Mens jeg jobbet innenfor salg i en helt annen bransje, men jeg gikk og hadde utrolig lyst til å starte noe eget. Så jeg hadde noen gründer i magen, satt hver eneste kveld sammen med mannen min og droddet liksom, hva kan jeg finne på? Hvorfor så jeg har alltid hatt lyst til å gjøre noe eget. Alltid bare liksom drømt om å... Jeg liksom liker å skape ting, da. Og tidspunktet var kommet, og jeg kjedet meg på jobben, og jeg var bare klar for å nå måtte det skje, liksom. Så, og i denne prosessen hvor jeg satt og drodlet, det kunne blitt alt fra mat til trening til... Og så ble det mot det, for Andreas ringte og spurte, har du lyst til å starte et agentur? På tidspunktet visste jeg ikke det var et agentur var engang, men jeg sa bare, ja, jeg er med, liksom, hva som helst. Så kult da! Så det startet i det bitte små. Fikk oss et, ja. Hoppet du av med en gang på jobben da, eller gikk det Nei, jeg gikk nesten et år. Ikke fullt et år, kanskje 9 måneder. Hvor jeg jobbet dobbelt da. Akkurat. Så jobbet jeg på dagtid, og så var det liksom all in på kvelden da. Hvordan gikk det da med å jobbe sammen med bror din? Mammaen og pappaen din til og med jobbet sammen med dere. Ja. Hvordan går det? Det går veldig, veldig bra. Jeg skjønner ikke at det er mulig, skjønner jeg. Jeg jobbet sammen med mannen min, og vi holdt på å kjøre ekteskapet rett vest. Altså, men dere, går det bra med? Ja, det går veldig, veldig bra. Hva er nøkkelen til suksess der? Tror det er mye tillit. Og mye litt sånn give and take, egentlig. At vi er nok veldig sånn romslige overfor hverandre, da. Det er vanskelig å forklare. Vi aksepterer liksom... Man aksepterer å bli, men så tror jeg også det er mye sånn ærlighet. At vi tar ting. Hvis det er noe, så går man liksom ikke rundt og gnager på det, eller liksom svelger masse kameler. Liksom, man tar ting, og så er vi venner 5 minutter etterpå. Så vi kan liksom ha noen ganske heavy diskusjoner. Men altså, dere er ikke gode venner hele tiden? Nei, nei, absolutt ikke. Vi kan ha noen store, heavy runder, og det har vi med en mellomrom. Men det tror jeg er viktig også. For det er det som gjør at ikke vi ikke går liksom, rundt og gnager på ting i oss. Ja. Er det noe som plager oss, så tar vi det. Herlig. Og så blir vi ferdig. Så
Andreas jobbet i motorbransjen ja. Allerede, og så fant han ut at agentur er tingen, og du bare torte å hoppe av jobben din. Ja. Jeg synes det utrolig modig. Takk. Hvor det du hentet det motet fra? Det veldig få som tør å gjøre det. Ja, jeg tror, eller det veldig hyggelig å høre at, men for meg føltes det bare helt, dette bare noe jeg skal gjøre. Ja. Det litt sånn klisjé, men man lever en gang. Og hvorfor ikke, tenker jeg liksom ofte. Var du ikke redd for å feile? Nei. Og faktisk ikke. Overhovedet ikke. Og, nei. Så, og gikk det rett opp med en gang, eller? Nei, det gjorde ikke. Så vi har hatt noen... men det har gått liksom... Vi har hele tiden fått små bekreftelser på at vi gjør ting riktig. Så det har gått liksom opp og ned, og vi møtte jo liksom finanskrisen nesten med en gang vi startet. Etter at vi har vært i business et år, så kom finanskrisen. Men jeg tror samtidig at vi var liksom, i finanskrisen i 2008, var vi fortsatt litt underdogs, vi var fortsatt nye. Så selv om det var tøft, så var liksom norske butikker villige til å komme og se på tingene våre. Og så fallhøyden ble liksom ikke så høy. Vi fortsatte faktisk å vokse gjennom finanskrisen. Og fortalte hverandre hele tiden at okay, hvis vi klarer å komme oss gjennom dette, så må det jo bli bra. Men det var på et tidspunkt hvor vi... var veldig, veldig nære ved å selge hele, eller ikke selge hele bedriften, men ta inn en investor. Fordi at det var så tøft økonomisk da. Men da fikk vi noen ekstremt gode tips av en veldig, veldig god venn. Og han syntes at problemene våre var veldig mye mindre enn det vi selv følte at de var. Akkurat, så dere gikk ut og så fikk noen fikk. Andre til å se på. Yes. Det var smart. Ja. Ja. For ofte så blir problemene når man står i det mye større. Ja. Og det var litt det vi opplevde også. Vi følte liksom at vi hadde verdens største problem, og at det kunne vi aldri livet løse alene. Så kom han inn, som var på en måte mye, mye større innenfor business enn det vi var. Så for han var dette litt sånn småplukk. Så han bare, ja, men dette løser det jo bare sånn og sånn og sånn. Yes. Og så gjorde vi det. Og det er vi veldig glad for i dag. For det hadde blitt annerledes om vi skulle hente til en ekstern investor, kontra å eie det samme familien da. Mm. Så hvor, dere er 28 ansatte nå. Ja. Hvem er det som leder teamet? Hvordan går det? Du sier at dere er veldig åpne og ærlige med hverandre. Og sånn. Går dere ikke i konflikter? Vet de andre hvem som er sjefen? For å si det, sånn? Det har vært litt utfordringer opp igjennom. Så det, jo, det å liksom drive en bedrift og bli flere for ansatte er jo et puslespill hele tiden. Og spesielt det å gå fra liksom 10 til 20 ansatte, det gikk ganske raskt. Det var liksom utfordrende nettopp for det du sier nå, at mange av de ansatte kanskje var litt sånn, å Gud, hvem skal vi spørre dette om? Men nå føler jeg at vi er ganske godt organisert, da. Så jeg er jo på sett og vis daglig leder og har liksom et øye med det hele. Og så har vi veldig, veldig mange andre som er liksom mellomledere, da. Både på liksom design-biten har vi en fantastisk designer og fantastisk produksjonssjef som du også kjenner. Sissel Ny. Ja, Sissel er fantastisk, ja. Så hun er veldig glad for å ha på teamet. Vi har flinke folk som sitter på regnskap og back-office-biten, dyktige selgere. Altså, jeg hører jo alltid fra veldig mange at det å ha ansatte er liksom utrolig slitsomt, men jeg må si at ja, det er utfordrende med det også, men jeg føler at vi har liksom fantastiske folk da. Ja. Og det er jo veldig, veldig viktig. De blir hos dere. Hvorfor tror du, hva tror du er nøkkelen til å få gode ansatte og beholde dem? Jeg tror det handler mye om miljø, hva slags miljø man har, og at man er opptatt av, vi er veldig opptatt av at de ansatte, det er ingen som er på jobb for oss, alle er på jobb for seg selv, og at de skal vokse i rollene sine. Og litt sånn, en av mine liksom, store kalde mål, da, eller hvis jeg er fornøyd med dagen min, er hvis folk kommer på jobb og bestemmer seg for at i dag skal jeg virkelig gi mitt aller aller beste. Da. Og at det er ikke alltid man kanskje når de konkrete målene sine, og det sier jeg til de ansatte også. Men jeg vil at når du går hjem for dagen, så vet du med deg selv at jeg har i hvert fall gitt alt. Jeg har gjort mitt aller beste i dag. Og det har vi veldig mye fokus på da. Hvordan har du fokus på det? For det er mange som sier det. Mm. Miljøet. Å, vi skal ha så godt miljø, vi skal ta vare på de ansatte. Men hvordan klarer du å få det inn? Har dere noen rutiner eller møter? Vi har brukt litt eksterne coacher og hatt liksom workshopper og sånt. Hvor vi har jobbet mye med liksom personlig utvikling og målsetninger. Og så fulgt opp i etterkant, og så snakker vi mye om det. Vi har morgenmøter hver mandag. Vi snakker ikke om det hver mandag, men vi snakker, det er liksom litt en sånn jargong da, på huset. At, ja.
Spennende. Mm. Du også mamma til to små jenter. Ja. Ja. Hvordan går det å være gründer og mamma? For det jo ikke, altså den rollen du har jo 24 timers jobb ja. Egentlig. Ja, det det. Ja. Og det jo mamma-rollen til to ja. Små jenter også. Mm. Jeg ble jo gravid nesten i det samme andre jeg startet filmet. Så jeg kjenner jo ikke til å være gründer uten å være mamma. Okay. Det litt sånn, jeg vet jo ikke hvordan det å ikke være det på en måte. Og da løser man det som alt mulig annet. Det jo selvfølgelig noen ganger hvor jeg tenker bare, Gud, hadde ikke vært deilig å bare få ha et år permisjon og ikke måtte tenke på jobben, for det har jeg aldri hatt. Men samtidig så ser jeg også hvordan mange av de som i permisjon begynner å kjede seg på slutten. Og det litt sånn fordeler og ulemper da. Så, jeg kjeder meg etter tre måneder, så ja. Da måtte jeg ut allerede ja. Jobbet, så jeg kjenner godt til det. Ja. Ellers har jeg veldig fokus på å være hjemme, altså, selvfølgelig er det ikke hver dag, men så ofte som mulig liksom mellom 5 og 8. Hente i barnehagen og på skole og være sammen til de legger seg, og så kan jeg helst sitte og jobbe igjen på kvelden. Da. För det är en så, livsstil att vara ja. Under också i din bransch. Definitivt, definitivt. Mm. Så hur gick det för att vara ett agentur då till actually och lage eget klesmärke i Norge? Det började liksom som en liksom vuxna dröm det och egentligen. Och så både Andreas och jag är väldigt upptagna av växt och vi liker att utveckla oss vidare och vi är väldigt väldigt urädda bägge två och väldigt på sätt och vis så kjeder vi oss i rask då. När vi som har fått in dem så må vi liksom, nei, må vi videre, vi må videre, vi må videre. Så vi begynte liksom å leke litt med tanken om at det hadde vært gøy å liksom begynne å produsere noe selv. Så vi begynte med skjerf, rett og slett fordi at det er en ganske enkel ting å lage. Man trenger ikke passformer og den type ting, og ingen av oss er utdannet til designere. Så det var da mamma kom på laget. For hun har jobbet mye med innenfor interiørbransjen, veldig god på liksom tekstiler og litt sånn handfeel da. Så hun kastet seg på et fly til India, nesten sånn på uken, og begynte å liksom lete etter riktige produsenter til oss da. Yes. Så det var ganske sporty. Hun ganske sporty. Var hun gründer før den tiden? Ja, hun, var, hun drev sitt eget inn for interiør da. Så du har egentlig fått dette inn med morsmelka? Nei, fordi mamma ble gründer da, hun, da jeg var 16-17 år. Men jeg har nok kanskje fått litt den ureddheten inn med morsmelka, fordi hun også bare hoppet av en trygg jobb og reiste til Kina og kom hjem med 2 containere fulle av møbler liksom. Så jeg liksom og så begynte liksom veien hennes derfra da, hvor hun bygget seg opp. Så jeg har nok selv om mamma og pappa alltid har vært ansatt i oppveksten min, så har de alltid begge to vært veldig liksom oppmuntrende rundt det at man må gjøre det man har lyst til da. Mm. Og aldri vært veldig liksom på den du skal få deg en utdannelse og en trygg og sikker jobb liksom. De har alltid vært mer opptatt av at vi skal ja, gjør det vi har lyst til, da, og det som gjør oss glad. Å, så deilig. Mm. Det var fantastisk å ha en sånn mamma som støtte dere, foreldre. Ja, og pappa. Mm. Ja, ikke sant? Mm. Så hva fremtiden din? Hva ser du for deg? Du ser at du kjeder deg fort. Hva det du, har du noen store planer for 2016? Ja, fremtiden jo å bygge et... Jeg ser jo at det å bygge sitt eget brand er utrolig gøy. Det er veldig, veldig utfordrende. Men det er veldig, veldig gøy. Man får på en måte velge absolutt alt, da. I stedet for å bygge andre brands, men det jo gøy å, eller utfordrende for å gjøre begge deler, fordi hvis man kun jobber med sitt eget brand, så blir man jo litt sånn kun i Holzweiler-verden, men vi jo så privilegiert, fordi vi også jobber med å bygge andre brands i Skandinavia, så får man liksom se mer da, av bransjen og få veldig mye input fra mange steder. Ja. Men det å bygge Holzweiler videre, det liksom... Og nå har dere også et kjempesvært ut på Snarøya, ja. Butikken var fantastisk, men jeg merket dere å få det inn ja, der. Og ja, gure malla, det jo internasjonal klasse over ja, dere. Takk. Det Andreas som fortjeneste. Han ekstremt flink på å både bygge relasjoner og, få merker inn i den butikken der, som vi egentlig nesten ikke hadde drømt om å få på plass så raskt. Da. Ja. Så, hvordan var det å få det første internasjonale merket inn? Jeg husker ikke hvem det var, men sist gang jeg møtte deg så hadde du et møte nede i Paris hvor du hadde fått et merke. Å ja, det var ikke agenturet, ikke til butikken. Ja, det var det. Det var Theory. Theory var det, ja, som du fikk til. Og det var jo helt vilt. Ja, det var veldig, veldig gøy. De jobber jo egentlig ikke med agenter, så det å få jobbe med dem er veldig, veldig gøy. Og gjort en veldig god jobb for dem også. Så hva tror du gjør det at de velger å gå annerledes? Hvorfor blir dere valgt? Dere får de beste merkene. Hva tror du gjør at dere blir valgt? Jeg tror
Altså, det jo i forhold til agenturet da, for det jo litt sånn forskjellige ting. I forhold til agenturet så har vi vært veldig bevisst på at ikke vi skal jobbe med så mange merker, men vi veldig opptatt av at vi skal jobbe med færre merker, at vi skal bygge de merkene. Så og det tror jeg liksom at de kjenner på da. Og jeg ser jo selv, også i dag når jeg driver mitt eget merke, så jeg ironisk nok ekstremt skeptisk til å jobbe med agenter. Selv om jeg selv sitter på mitt eget agentur. Ah. Og det fordi jeg ser jo liksom hvordan mange agenturer kanskje ikke som har vært å merke blir ikke behandlet som sitt eget da. Det blir litt så fort inn og ut, og man kanskje ikke så jeg ser liksom fordelen og ulempene da. Og det tror jeg at folk merker at vi er veldig sånn genuint opptatt av at de merkene vi tar inn, det skal vi faktisk bygge opp og gjøre en god jobb med da. Mm. I forhold til butikken så så må jeg bare ta med hatten for broren min. Jeg synes det helt fantastisk at vi har fått en sånn varepakke med Isabel Marant og Carven og Mulberry og Provenza. På så kort tid har vi hatt åpnet i ett år. Det er helt fantastisk. Det er veldig gøy. Mm. Helt fantastisk. Mm. Det er mye nettverking i bransjen din. Ja, veldig mye. Ja. Og du må tiltrekke de riktige menneskene. Hva tror du er de egenskapene man må ha for å ha et for å tiltrekke seg gode folk? For dere har gode folk på merka, dere har gode folk på ansatte, og energien din er veldig god. Altså, takk. Så, ja, du utstråler den der at du vil andre godt. Mm, takk. Er det også hos bror din, og tror du det ja, er noen grunner? Ja, er det grunnen til at dere tiltrekker dere så mye gode mennesker? Ja, det er det, altså. Ja. Mm. Så, ja. Jeg liker det. Ja, men det er jo, dere er veldig unorsk for å si det sånn. Ja, det er vi nok. Ja. Vi er veldig uredde da. Og vi er liksom ikke redde for å, altså det verste man kan få er et nei på en måte. Ja. Så får man spørre eller, ja. Hva er de tøffeste utfordringene dere har, eller du har møtt som gründer? Det er likviditet og økonomi, definitivt. Spesielt nå som vi har vokst så mye som vi har gjort med vårt eget brand, så er det veldig mye av produksjonen som skal forskuddsbetales. Så at når du vokser, så ja, er det liksom en periode der hvor det er store utfordringer. Da. For det er en periode fra du investerer i skjerf og klærne til du faktisk har det i butikken og får inn pengene. Yes. Hvor lang tid er det? Det er 6 måneder. Oi. Ja. Så det er en utfordring. Ja. Og hvordan ser du på utfordringer? Jeg elsker at du sier utfordringer. Du bruker nesten ikke ordet problemer. Jeg har ikke hørt det. Nei, det bruker jeg ikke. Nei? Nei. Du ser det på som utfordringer som skal løses. Ja. Tror du det er nødvendig for en gründer å ha? Definitivt. Ja. Definitivt. Som for andre som har lyst til å bli gründer, hva tror du er nødvendige egenskaper? Hvilke råd har du til det? Bare gjør det. Jeg ser veldig ofte folk som har lyst. Og jeg også satt jo hjemme og planer og tenkte, hva skal jeg finne på på en måte? Og det er kanskje litt sånn imot boka å si det, men vi har aldri skrevet noen forretningsplan, for eksempel. Jeg tror liksom det er veldig fort gjort å grave seg ned i alle mulige ting man må gjøre og planlegge, og at alt skal være så perfekt før man starter. Da. Men jeg tror det er mye viktigere å bare gå i gang, da. Sette i gang med det man har. Ja. Så er det veldig mye man lærer underveis, ja. Og det er så mye som man bare, man kan ikke sette seg inn i det på forhånd allikevel. Så jeg er veldig fan av å bare gå de der babystepsene, så får man gjøre litt feil, så får man lære av det, og så må man bare gå videre. Mm. Det er kanskje mitt viktigste tips. Ja, tusen hjertelig takk, Susanne. Du må bare gå inn og se på sidene. Du finner det i linken under her, for dere har så mye fint. Og jeg elsker å gå på butikken i Sandvika. Nei, ikke Fornebu. Fornebu, ja. Det kan hete Fornebu S heter det senteret. S, Fornebu S, ja. Den er bare rå, den butikken. Og jeg vil nesten si at dere har byens beste betjening. Tusen takk. Det skal jeg hilse dem og si. De er så flinke, og de tar så vare på de som kommer inn uten å være salesy, men veldig behjelpende. Oh, herlig. Takk. Tusen takk, Susanne. Takk skal du ha, Gry. Det var altså Susanne. Er hun ikke fantastisk? Jeg elsker måten hun håndterer utfordringer på, og jeg elsker måten hun tar dette med å være mamma og gründer. Jeg brukte lenge unnskyldning at «Å, jeg har jo små barn, så jeg kan aldri bli gründer nå! Det passer ikke!» Men som Susanne sa, det passer aldri å få verken barn eller starte som gründer, men det er bare å hoppe i det. Så gå nå på grysynning.no/blogg, og så ser du på Susanne, og ikke minst de fantastiske produktene.
elsket den butikken som du sikkert skjønte. Og jeg har lagt ut link til deg, så at du også kan gå inn og titte og bli litt fristet. Ok, ha en strålende, strålende dag, og tusen takk for at du her på Gründerkanalen. Så ses vi i neste uke. Jeg håper du ble superinspirert til å ta nye action etter denne episoden av Gründerkanalen pluss mye mer. Gå nå til grysindring.no og legg igjen en kommentar på denne episoden om hva du tar med deg. Jeg vil gjerne høre fra deg. Og få mer gründertrening på skapdindrømmejobb.no. Glem heller ikke å abonnere sånn at vi treffes neste gang på Gründerkanalen pluss mye mer. Ha en fantastisk dag, så høres vi.